Da går vi i gang med løsning av den oppgaven. Trekanten ABC skulle ha punkt A i minus 5,1. B skulle være i minus 2,2. C skulle være i minus 3,6. Så tegner vi ferdig den trekanten. Bruk linjal. Vi må jo holde linjalen litt unna punktene for å treffe. Bra. Ja, det er trekanten ABC. Så på oppgave B, speil den om x-aksen. Da må jo den gå ned hit. Da vil A-merket være der. B-merket vil være her. Og C-merket vil være her. Så tegner vi opp den trekanten. Ser den er speilvendt. Uansett om du prøver å vri den der trekanten rundt og legge den opp på den her, så går ikke det. Den neste måten du kan gjøre det på, det er rett og slett å klippe ut den der figuren, og så snu den rundt og legge den opp på. Så de to figurene der, de er speilvendt. Og de er ikke kongruent lenger. Sånn som de var i parallellforskyvning. Så skal vi da speile den om y-aksen, den første figuren. Ja, da havner vi på minus 5 her, til pluss 5 der, på A-merket. På B-merket så havner vi her. På C-merket så havner vi da sånn. Nå tegner vi opp den figuren nå. Og her glemte jeg at det skulle jo være dobbeltmerket. Det er jo andre gang vi flytter på figuren. Sånn at ikke hjørnene i den trekanten der får samme navn som hjørnene i trekant nummer to. Sånn da. Nøyaktig der, ja. Sånn. Det er også litt unøyaktig. Og så skal vi da til slutt parallellforskyve den, nei, speile den sånn at vi får en fjerde trekant. Og det, vi kan jo speile denne greia om y-aksen, så går vi da B-trippelmerket, C-trippelmerket, tre inn der. Og A-trippelmerket, den vil ligge der. Prøv å være litt mer nøyaktig nå når jeg streker opp trekanten. Det skulle ikke være så fryktelig vanskelig det her, og håper du fikk det til.